Velkommen til Arendal Røde Kors sin påskeeggjakt her på HV 2019. I dag er det 250 påmeldte barn, og det er ca. 150 voksne som er her i dag. Og vi venter nå veldig spent på påskeharen som skal komme nå hvert øyeblikk. Påskeharen tror jeg kommer ca. klokka 6.